Hei tid, så det atter her vi en nødgen parst av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, hon teker opp, og hon klipper og redigerer. Og så det Ronny Petersson, han pyntar på Ljøve, Paul Fære, og jeg sjølver Daniel Adol Jakobsen. Og hette her sendingen Gjerstamal, så jeg ferdig å spyrre, Paul, hva ligger til her av hjertet der, Paul? Ja, det stått sagt, så det ja bønnen trosten, som torskar kvartal, og gjør bønn til god nær. Svonnen enkurstar det svar, tjeva minnen om han vøytløykan, åre og gjer. Så det minner av at lyfte gods oppe ber. Og dette her har vi finnet samband ved samskifte i Imisk, her av Facebook, Messenger. Og dette har samband ved at dette som vi så skriver i, dette grunnen svær til en person. Sier til at tøyn støva brøtt og opprunnet altså. Før to breit lyfte gods, nå støvat en brøtt. Kristus alet ut Og så Rombrevet kapittel 8, og jeg har det framme fra 16 til 25, som skriver stenter. Så det nå ikke langt som gjør det, men syntens som øymer bor. Ja. Og at det måneder som og akkurat har vi kommet til personlig å trykke av Kristus. Så færre vi det, så halt ikke det som vi tar akkurat lov i langt. Men det i andan, det i Kristus. Og den personen, han kan ikke gjøre det som alltid opprunnet til. Nei. Men det alltid ikke alt som Døysten stender i Brevbrevet 12. Og man kan undrast om det første verset her, da han sier det til at bara läsa det för att det ska vara som sånt öra vara. Det blev bra 12 och vers 8. Det ständer att heter att han då troar fädrande då penslar ut för jag kom tar lov och lämna vår och ösnet är som förut de svarar rönter in i dejarna. Ja. Han sier, lete du oss ni okkon, ta I vit hava så stor skutsk, jeg vittner om den om okkon, let jeg av okkon alt det vi tinger, og sintena, som hanker så fast opp i okkon. Og vi tåler denne skøy I okkon I fyrsett. Akkurat det at det merkelig at sinten skal henka så fast opp i okkon. Og det sier bare til at hun hanks jo på okkon. Det sier ikke til at hun til langkor. Nei, tvers måte faktisk. Tvers måte. Ja. Åralei sier til han. Ja. Og I alt dette en utrolig hovedtakende støva at det var finnes jo I Kristus. Først det som vi var. Ja. Og så halte jeg å si at jeg har jo ikke reipa meg det, men så spekelig oppe i noen årene over Herren, stafas detta för mig vi har läsa och ser man bära bröven vi pastor I skrifterna och det I Herren är jag tacksam för. Ja. Helt en standande tacksam för det. Och jag vill också säga att han tjänasta som vi har haft här ser man bara och också I lintene Jag var vant med till att jag nokta. Godlösa. Jag nokta godlösa och ta väl aldrig gentenar, så att och leva samliga rätt och så godlig och hem som nu är. Så det blir inte till att ha så att tjänas då som hesa och samtidigt vara fänka över alltså. Men av allon hin. Ja. Ja. Att det så omedelbart intressant. Hvis du tar fatt I att det sista som du konst vi här
at lade dere tog lägga av okken alt det og tinker. Og så sier han åsintene, som honker så først opp i okken. Og jeg var i jøgnen hebreerbrev for noen annen skjønne, og ta sa jeg så øyla tydelig at det her, at det alt det her vi sintene, det gjør han opp i hebreerbrev fram til vi 20. kapittelet, hver han viser at det han viser her at han tås om lovene, hun har best skugga henne kommande gå, ikke sånne myndherre, at hun kan aldri vi offre noen, og teir alt i kvørst og av nødgjøn bæra fram, gjør at de fullkommen som kommer fram i termen. Tog sier han, resonerer han fornuftet nok, eller logisk nok, at annars hadde de jo helt opphatt av båret fram. Jeg tog at henne offrande ikke langer hadde ha synder av samviskene, ta i de ene for våre rensa. At det så størst og godt. Og da vi så kom ut i 12. kapitlet og nevner at syndene, men nå er hun leise av oss. Hun rønner å henge seg på i oss, og videre byen om at hun leise av henne. Men hun er ikke passet av oss. Nei, hvis vi tar det gamla systemet inn i organismene, et av verene som vi er nå sammen med Kristus, ja? Og alle vi er tryggvande, ja? En nødt organisme, altså. Så pratar vi det som går til gjørst. Ja. Og i Kristus. Det er han tidligere han kom bort ut i systemet nå, og sett han inn i himmelsk vi ser som støv, ja? Og så skal tilstanderen her helst samsvære så vel som det tid ved støvene, og i Kristus for godt, ja? Ja, det er så øyelig, som alltid så det så øvet av akkurat vanlige hoksene. Ja. Men altså, Paulus så klar og greier iver at det har ikke vi hvert annet gjøre. Vi kan lade bare si at loven har ikke vi trunnet gjøre. Og her sier han et øyelig interessant, det her, vi kan lade bare noen tro det visst, at hvis han får holdt at vi er bygget til systemet oppatter, at ta han lovbrådare. Altså, ta han faktisk syndare, ja. Ta han for atter til lovene, og bygge til oppatter, ja. Bygge oppatter til som bredd nye, ja. Så viser jeg meg som lovbrådare. Og jeg har inntrykk av at rettelig nekst tryggvann, de har til fætene av at vi må røyne at leve opp til krøvene i lovene. For lykkes med så har vi gått sikkert okkara parst, ikke sant? Men det blir slett ikke til. Tog loven, hon kopplar bare på dejan. Hon kopplar bare på det som detter. Medan nøyen, rattvisen, fyrirgjøvingen, kraften i blåen og alt det. Det kopplar opp på andans løyve, ja. Du høymer at her øysene og jobb, ta i handen, før i kjøkken til svaret, røntene og løyingene som går til å komme i hverandre. Og det var jo provokeret fram av Satan, som stod framfor Jørsson Herren, sa. Og med sånt har noen til å være så velverdt av god til, altså jobba. Og han lykkes som appellerer til god til at vet om han ikke være bannet der. Og hvis det til og til henter honom, og så henter alt det rævlig, ja. Men han sier i kapitel 28 og vers 28 om jobb at öttast herran vursdamer og han skudget ytla til vid. Og det for mer en ordentlig stedfesting av hvordan han også sier. Det vil si at ta i vidt for skil av hersom vi hos anta så vi jo, det var vi til hos vursdom. Paulus ber om det, og i Efesosbrevet 8, at Herren skal gjøre en andre vursdoms, og åpenbære kunnskap om seg til å skilje vevnene, og vi vil kalle vi, og hvordan røykret år der han sier i midten i høyde, og hvordan avmettelig står kraften sier som også virker, som har vurst til Kristus. Han røste han oppfattet med deg, og det taler nettopp om, ta føring, og vi får fram, ta
Han brei dejan svalt og rostest. Og tog akkom vissar ur dejan. Og vi var jo deg i sint og mister. Og tog var den døye. Så det mer sintarligt at halda fram. Og i samma system bara pinta vi sån här som evangelium är av upprona. Ja, det är helt säkert alltså och att det blev till pint alltså till tömt pint ändå till det pint tar vi röna vi låna att få kon till att så här har vi det gossar alltså inte gå samman ska vi då gossar rätt ser vi då men det dår inte. Kanske bara läsa i versen i Rombraun och så kunde det halta fram, Ja. Han säger här att det är vad som jag säger, jag sätter 8, 16, 25, va? Det är det kända kapitlet, vi kan skriva skoft ner. Så är det inte längre är som ger det. Ja, det är kända kapitlet, ja. Men synten som öjmar bor, jag är så tjåma för jag skriver kända kapitel. Så är det inte längre är som ger det, men synten som öjmar bor. Så jag vet att jag är och jag håller mig inom. Bor han så gott. Viljan har vi, men det ger ett gåva är inte mentor alltså. Ett gåva som jag vill ger inte, men ett äldre som jag inte vill ger jag. Ger jag nog det som jag inte vill, så är det inte längre jag som ger det. Det är det kommer fram. Ja. Men synten som jag är. Alltså det är 2 personer. Så finner jag nog att lära mig att det som vill ger ett gåva, det är äldre är mer tjastat. Så jag tror en inre människa mojnon, här vi hot lövgods. Men det limon mojnon så är ära löv, som styr emot det löv sinnesmons. Och teker med till fängande löv sintarena, som i limon mojnon är. Arma människa mojt, kvar ska fria mig för det som lika med dig hans. God att vara tack för Jesus Kristi, herre åkara. Så tjänar jag självvård vid sinnen och lövgods. Men vi hållte någon där och sintaren. Så tjänar jag ta självvård vid sinnen och lövgods. Men vi hållte någon där och sintaren. Det är inte upp för mig här att är inte långt som personer. Eller är inte långt i hållte någon. Det är otroligt som tar brott. Bäge utskänt och värmata men det blir vi hängt upp i. Men det som bjärkar är det att du lär skilja mittlen när du hållt det som lompade och när du anten som är ditt lov. Ja. Och det är så rävliga stora månaderna av loven som vi tar. Vi kan se i Kristus, jag har en loven här. Att höj löven vid liv, att här vid liv och i kärleka i förkvarn öron. Det är ankor röjnare lompakon och fakon att göra det som vi inte ska göra. Alltså, det är inte löv. Nej. Det kunde vi inte kalla löv. Nej. Det är avlävnare. Ja. Och nettopp att det här uttryckene från battna upp älensne avlävnare och skicka sig ytla och allt det där. Det festes i ordentlig oj med det var baden, altså. Ikke tog at det gikk ut til kærløkene til vinnenar og bæge, jenter og dronjer, men det gikk ut til det skapte mer kærløkene til det. Jeg minns hvordan gavur jeg kunne bliva vi dronjer som ikke hadde tar mølløkene som jeg har haft, da. Jeg minns da en øyne av tøymen han bor ikke av med sin Abbasøyne, og det var et øyneshus som jeg visste om at Tofton, som tar ut ur Troje, om han appen, han var så opptatt av. Og med dem så var alt det fra morgenmøte, og atter og i skolen, til ta vært om etlotøyene, og de gamle, de gjør det bare døvra, og kartet han ned i Troje. Det kunde vara sojer och äpplen och så framvägs, så. Så drippade av det och smälte. Och man kom inte så väl att sätta mig in här och så tjocka sig ut. Du hade inte kniv och gaffel? Nej, vi fick den.
Vi finns nog. Ja, vi finns nog. Ja. Och det på gamla maten. Ja, jag vaskar så här alltså vaskar så här och så så det tror jag här. Sen där om pappa sån samman vi tar. Det var en otrolig vökersjön och det var öliga få människor då som brukte tro. Som var dom alltså. Ja. Jag tror det var helt upp helt ta utan det. Nej, det är var så 5 i för skolan 45 man tar den krutche och krutche bröt alltså nej. Men inte så att Timon som tar något och kanske 5 år och alkohol och fungerar väl som om att det är arbetar och hade arbetat hästen här sån om det var. Så mamman var färdig och hon var ute i husen och nå. Mhm. Det är väldigt speciellt. Ja. Det är Jag var ett avsnitt ute i husen någon här var en som det bötnen tror jag som giftos imsa ställen runt och en av dem var under förra krutcha så det är så långt efter alltså det var så och ta leje en tysker kabater in han kom och leje här kom fram och en Ivermauer kom nian det så röjken från Grikven ja och jag biomat. ur hästhus. Att Vad ur hästhus någon? Och i samhus. Allvar, ja. Ja. Och hentan gav honom allt det som hon kunde geva. Det var svenskar alltså. Fortfarande du inte svänker. Ja, så känner jag äta. Näkva så jag verkar över om det huset, ett om det falskene. Och ösne undres iver hos väl och det kommer fyra atles här. Det må ha lie att det är som det center om godsötan alltså att det spelar det med nu om inte vänje för det gänga bättre så ju vi räknar men det vänjer mig helst till godsötan. Det ständer av en till allt det. En likamliga vänjer nytt löjt och ta det tog honom färande ja. Och inte värande, ja. Och kan alltid inte få näka värande, men godsöten är nyttligt till allt. Og hever lyftet bæg for løyve nuer, og for ta og kjemur, så stenta. Mm. Og jeg njøt i akkurat av godsøtten, nyttelig til alt, og eisen for mot likam, og gjør til at mot likam virka betre, enn det vil det virka, hvis ikke er godsøtt. Akkurat. Ja. Ja. Og så tog sier han eisen, vi til helt til godsøtt. Ja. Akkurat. Altså, jeg sier hjelper kjelten her, som bant om han fra, Jakob sier til i første kapittel og vers 16, at alt gav gav, at folk kommer gav, om han fra, kommer nye fra ferie ljøsene, her som ikke brøyting eller skiftende skutt. Og så sier han tøy, etter vilja søgn og fattige noen, vi sannløysåret, så vi skulle være fromgrav vår skapning hans her. Og jeg minns første fer jeg leste her, jeg sier, ikke Kristus fromgraveren? Ja, men det var det jo han. Ja. Altså, utrolig effektiv utveckling vi andan. Ja. Men jeg også sier ikke om andan. Da jeg først vil lese det. Da var det ikke kommet så lengt. Det hva skulle det en ante, men det ikke en ante, det anden. Altså, god til anden. Det är det. Ja. Det det ligger, altså. Ja, ja. Men jeg har alltid selv og har rønter, altså ikke bare halte det. Det nøytre halte det. Hvis jeg nekker ildvelger og i halte noen, det alltid med oss av, ha? Det sier ofte at du halte det være, ha? Særlig hvis jeg vet ikke og blir vi folk, og særlig hvis det krever en oppgave. Oi, og som til å spille gaver i det. Det er dårlig øyne med det. Jeg forarka. Ja. Men jeg kjenner det. Ja. Ja. Ja, det är öjligt sant att det är kända kapitel och så för det är 8:e kapitel. Han stärfäster så öjla klart här kvärt i hållte ger och synterna. Alltså så kommer in i 8:e kapitel då.
Ja. Och han är purast nej, alltså så som man skriver här, han kommer här ut mot ändan och ropar ut, hva arma människa mot, kvar skal fria meg fra her som lika med deians. Men så kommer touchena. Vet du, så det vers god å være takk ved Jesus og Kristi Herre okkara, så tjen jeg da sjálfur vi sinnen og lovgods, men vi holder noen lov syndarindere. Og han så kommer iver i 8. kapittel. Altså, han hever faktisk forklare okkon her, at vi kunne ikke gjøre som vi vilja, tog at holde ta syndar, ta gjør synd, alla tøyna, og ta får ikke vent. Vi får ikke dressere holdet til at gjøre noe godt som såles, ja. Men anden, han jo lov og rettvise og alt det, og det som han så sier egentlig, i Rombrand 8 ja, nu stender du, Daniel, her, midt i midtelen, og du velger sjølver, vil du leve etter andanen, så det lov og frelse og glede og alt det, og rettvise, men vil du leve et holdt noen, ja, men det bare deg som spørsmål ut i. At det så interessant å kjenne vi nå til at et av har vært rettere sagt, og til at bare til hoksam hvordan enden av 20. kapitlet i Rombrand, og början av 8. kapitlet. Alltså det så otroligt gripande. Ta ju to leter andan verkligen liv och där med du läser. Det han som okra lärare. Så han ska täcka med säger Jesus arna för att loja. Kontratik. Alltså anten. Och hvis inte fär bort så kommer han inte. Men ta färden ska sända till kanal. Alltså lös nejt. Ja. Så han råkar lov, va? Och jag huxar om att det kommer ut i Rombrand 8, så det inte fördömning för det som och i Kristi Jesus. Tøy levløsens anda, hever og i Kristi Jesus, lagt dere fra levsyndarene og deians. Og så andre verset, det tåser om en fantastisk frals. Og hever du det her? Ja. Ja. Ja, han sier, altså, hvis du citerer andre vers her, at det tog lov, løsens anda hever ui Kristi Jesus løst med fra lov, syndarinnar og deians. Og her må jeg altså virkelig bare lykke nevne til etter det. Hvis du nå overfører det til fysiska, så det fysiska lover galtande her, naturlover galtande her, som til dømes til at vi så hala nier av tyngdekraftene, og vi ikke skapt sånn at vi kunne flikva, men færa vid ui eit fær som først for å flikva, til altså å si flåfæra, så flikva vid ui hesten her flåfærene, til løyser okkon fra tingtelåne, hesa løtna til værere. Og det faktisk det som mynden ui hesten her, at løysens anda hever ui Kristi Jesus, løst med fra lov syndarinnar og deians. Det som loven sier, så vi vers 3, det som loven ikke var ment å gjøre, vi til at hun var måttleis av holden. Det gjør det jo godt, ta han sendte sånn, lykan synden holde, og 4 synd, og de felte syndene i holden, 4 at det som loven kravte, skulle være fullgjørst i okkon, som ikke liva etter holden, men etter andan. Så det så faktisk øyelig einfalt og greit sett opp til Paulus. Og så sangren hei vansjer, som hei av sted. Akkurat, ja. og ta sång vi lengt av loj, ja. Inn i en gilta i nevig av sted, lengt av loj. Og det har vi sett så i samband med det som vi stemmer mot det, ja. Men langt og nå at han vil løs. Ja. At i andan vi løs. Altså. Ja. Altså, det helt en standande, det han sier her i vers 9 i kapittel 8, at tid ikke i halten noen, men i andan noen, så satt som antegods bor og i tikk. Ja. Det så fortsättningen. Alltså vi här akkurat tidslander
Og vi drar i honom her, og oss nere han og jokken her. Ja. Og tog tilstand vi der i øyne tog, som fremmede utlendingar av gjøren, altså. Så råkna skriften, altså. Ja, men han kommet her til ikke bygg vi jokken, og her vi giver jokken himmelskan borgerskap, det gjør jokken til fremmede utlendingar her, altså. Det som du sier, Johanne, det færande, men ta nødja løyve, det værande. Jeg bygde jo bygde først Ronna og kom angat til byggvær. Det var mine dreymar, ja. Og det ble angat verløy. Det har en egen atlan. Og det så bygde jeg Jørgenskott Klagsvik. Her ute bygde jeg Nudjaltrus trus, ja. Og så Jørgenskott bygde jeg 4 trus, 5 trus. Og her bygde vi en. Samma med kärra. Ja. Och så har jag drömmar och byggt atra tofton. Men det blev helt riktigt. Det blev bara ett hus. Som så sinen där bajer. Något jag inte har gått av, men och så det sält alltså. Så på en måte då är sådja och i strukturen hon här. Så Herren hever atla med å være akkurat her som jeg Så jeg minnes det at Tofton ta viktig i Ronnavik, så var det sånn ikke så glede, og nå var det berøva, ble slått inn gamle neser og alt det der, og det hodet og nek, og oppdag og nek. Men det ble helt rångat til. Altså, Herren vil til ha med å være her, som jeg igjen. Akkurat. Og han okkara lagt noen smier, ikke? Han sier her, og Jesus brev nå 2:12 og 8:8, at han eier til fest, vi trygg, og det ikke av til kjølven, til gavagos, det ikke av versk, han ikke skal røse seg. Så vi og små i hans her, vi og skapt, og i Kristi Jesus, til gavversk, så kommer det her, som gått fram en ondan har lagt røyer, at vi skal leve i tøym. Så her det pura grøtt. Hatt det lagt røya. Pura sannhet. Og hvis kvulten ikke var i tøy, så hadde jeg vært frileiser. Og det, altså, bytje her, planer man for her, og øyne for når det om grunnstikk en til Porsche, ja. Men de så vel vi ikke her. Men det var bare 2 år da. Fikk grøy beskjed fra tøy kommunstøyen som tar var her, at Porsche-nikker hadde framkjøret. så det var så nevnt at jeg kan stå til. Ja. Og alt det her, det lever i hoven, altså. Kvøy? Nei, du skal spørre kvøy. Så det to det, og to. Ja. Men han Lashland Guds så helt og fætlig, så valsikna. Og han så stor og valsikna at tar man kjenner henne, så man ikke bengen for stångt og horon. Det vet man så, det bare for å være leitet til det rødt i horene. Det mest lett å nevne at det her er stångt og horon, tror jeg. Jeg omkant jeg øyne tog var bengen. Jeg kan minnes øyne tog til jeg var bengen. Og ta jeg var seg om jeg var flest. Men jeg var det, altså. Og ta hongte syntes seg så fast og på meg, og atle jeg knekva meg som det gamle sett. Men nå knekva jeg meg ikke. Tog jeg har en vær her, ja. Og tog jeg alltid til så godt at ja, hvor skal han slippe råa? Ja. Da han til lov, da Kristus sier han i klossbrannen, da Kristus lov okkara åpenberast, så skulle vi åpenberast vi honom og i dårlig, altså. Da han åpenberast. Og du kan se det til samband med han kommer atter, og så kommer alt det fram, som færen. Han skal løye det fram, ser man vi ser. Vi drar ofte opp til at det skal røyse grøvene, ja, og så sier kæleren i fotla 4, ta være maltråk, sier han. Da lever en med den folk, ja.
Han var så äkta år alltså. Ja. Han sista var Appe Fåglafin som är öjt heter ja. Så tar vi en maltråk och han var så hotelkänna. Och kvar han kom så kom han att möte. Han kom att möte i Bethesda. Han sätter sig attast. Och så vet han. Och det var så frukt och döjligt. Och jag är Appe Paulsen till han kom att sälja till det. Jag vet inte, döttrarna och sonen som bor här och Östne. Så vet han. Tar sig ut alltid attasta bunch i Bethesda. Och inte kallar ruinen här. Det gamla sälen. Alltså. Inte det äldsta, men tog. Som värda i ekomstlaskar. Tar han inte brakka över ett eller annat. Men jag har alltid hatt her. Hetta vi løyvene sjaken som jag fick mig detta verset fram här som jag att läsa. Alltså hvis jag hatt her skal vara akkurat låtor. Galatbrev 5:13. Ja. Titt ju kalla till fralsebröver. Nøyte verst ikke fralse halte noen til høve. Tjene er kærløk akkur rør. Akkurat. Altså her først og atter, og vi andan ble ut så sprellivande, altså. Du kanst ikke anna enn elska. Nej. Det er bare så. Ja. Det er løyve vi tås om, altså. Løyve jeg gjør, sammen med herren. Ja. Øysene som smadrønger, og øysene som halvvaksner, og øysene som menn, onklingar og menn, og så framvis. Ja, helt sikkert. Du läser 13 här. Ja, 13. Ja. Och så säger han, jag tjänar kärleka kvar öron, tog att loven är uppfyllt i en år, och i häson, du skalt älska nästa tog som till själva. Och hade alltså är bo, men ta bo i kommer mot hållt någon. Det är ingen effekt, ingen funktion ute, ja. Det är bära och i Kristus loven och i okkon, alltså vi hela andan att hatta här läsa gera. Jag älskar nästa som sig själva. Jag minns hvis vi ska definiera ett det var en liten fråga kom att här som du läser att det versen läst 18 det som tar för att läsa. Ja, det tjänar kärleka kvar öronen. Tui att loven är uppfyllt i en år, och i häson, du skalt älska nästa tog som dig själva. Ja, och det vet att du selvbrett upp Annika igen, så det är kvar så igen nu. Vi vet ha chatt för skift i sen 88 45 år. 64, ja. 45 år, ja. Och så för Jona tala i Nyström. Han har akkurat fyllt fjärs alltid. Ja. Ja, han var 15 år yngre nu. Och så för han innan går så evig här alltså som marstar. Och jag har ofta nämnt att det så igen men alltså tar han säger att det kunde vara så hastig och säga så näck och tar känns sig ordentligt ettläser under drunchen eller. Men så läcker han att säga att och jag ber Herren om att han måste inte ända så där. Och så kom det. Anken det av vår för åttan. Det la mig till kvalitet och ända ta Paul kunde föra möte och vi skulle bara fortsätta hvis vi tar hova. Och kvalitet klockan 8. Så kom han och säger kör det upp vi och avrocknar i oss. Ja. Att be han om skilta. Ja. Jag minns också rörde det blev han. Och det var min bjärg. Att han utläggning är att älska. Ja. Du vill du klarar att köra något mittlen till och andra. Nej, netto. Så först. Ja. Och om du först fyrirgeving eller inte, eller att det har varit tillrakna. Ja, men du gör det då. Du vill inte få det av en. Och du kan inte få näkran att tvinga näkran till att fyrirgeva. Nej. Jag minns en uppkär som var mastare till och var byen om det.
Jag var en äcklig fittoman och den stod upp i mitten. Några människor och så minns det för och hette galt en man och så några andra folk och så sonen som han och vi och det var öjlig illvilje mitt öjlig illvilje alltså. Och så reiser sonen sig upp. Ja, man kan också ta så igen. Och han förklarade så hur så gav pappa sin väl. Och han kände inte till hanta pappan. Som tar ett latin nämnt. Så han har varit så gav vi se. Och bär här sig för såna skilt. För det ja. Och att röstas då, 50. Ja, särskilt. Till sonen kommer med. Og hatt akkurat det så godt. Ja. Hvordan jeg sier ikke det er godt ikke gavur. Han kan ikke være gavur. Men sånne prekk var at han er gavur. Akkurat. Og det som så røysast, etla fagkraft, anta vurstams, åpenberingen til kunnskap om han, tjokk når sånne er så sterska, ja, ta fevnast. Og det er bare oi sånn. Det er bare oi sånn. Och jag minns det han mannen och i bärme kom och få till det alltså. Han visste hur så torrfast det var. Han visste det. Och han säger med mig att jag klarar det inte själv år sedan och han var så kött väckna hinne i ösn ja. Ja. Att det Ja. Att det är vursdamer alltså. Lös vursdamer alltså kan du gott säga. Ja. Och det här Löve som Ja. och att han lös vursdam han kommer ut från här som Löve nu. Akkurat ja. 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 Det helt visst alltså. Det är jag vet inte kvui att det är blivit så läsne att stora pastor av boskapen om evangeliet snickar sig om allt möjligt annat. En tjattnena i evangelium. Og det er at det er bare i sånn at løyvi er. Og det er bare vi heile andan at vi kan ønsken av okkon kan vi egnare kraft liva til løyvi som god vil vi slå liva. Hvis man Det er helt prøver, nøyut. altså hvis man prøver det, så man begynner avtuka. Ja, Det blir begynner av konstigt. det er akkurat det. Og ikke, Ja. Det er ikke løyv i oss her. Det er helt visst. Det kan så ikke pent ut på noen måter. Men du så om kunstet, det gjør at det kunstige blomstren i eisene, det så ikke øyla pen ut. Men det var ikke løyv i seg. Det var bare en vei, fyrla seitene så forgenget det, kjalt om plastikk, øyla lenga livet, så jeg skal det si, ja. Men det går bare en vei. Det er forgenget, ja. Men det er ekte, ja. Det er løyve. Det er ikke bare men det vekser. Det er teget til, alle tøyene. og det fallnar og fer. Ja, ja. Og kommer atter, altså, alle tøyene. Det er alle tøyene løyve ute, ja. Akkurat. Det er så egentlig avhåverst her og et her og i hovan og spiller sammen. Det kan svære nok så lengt, det er nok så lengt var i midten, men så livna det, og så spiller det sammen og blir til en bådskap som tog glest i vratter det. Ja. Og øyne til her at jeg kunne være øyne som en annen kommer til og sier, gå, kanst du ikke? Skjønner du? Og så at jeg var så til det hos man kan känna till att man mäknar det inte, men i andan så lär mig att tala om det som tar kvartser upp eld och ger mig kasalna säla som ligger i sintene sält. Och så att det är bröd ner i hjärst och sinne, allt är mig själv och ner, ta bådskap och bystes till inne som ören och hjärstaffär. Och här var det sonren som gör det hos dig. Ja. Och han och ett här, han ger det rätt utslag, ja.
Og at han har det her, jeg nevnte jo glatt fra 5.13, han kallet det frals, ja. Og øysene hentet verløyken som ikke kan brøytast atter, vi var ikke fullkomne frels okkara motvis, til leven etter gamle sottmalen, megna jeg at uten at vi holdt vær og og bøtalig ønt. Og så heter verset som i Rombraun 6.6, sånn. Vita det ikke. Vita jo hetta. Gamla mennesker okkara var krossfest vid hånden, for jeg synta lika om skulle være et lunches. Så vi skulle ikke langt tjene syndene. Attrøyna, sorry. Ja, det alla tøyna det her, da. Ja. Og jeg sitter her stadigvæk i Galaterbrevet kapitel 5, og her som han sier i 16. verset, at jeg sier livet i andanon, så fullfører det ikke gjerne til holdsens. Og det jo bare faktisk parallelt vi Rombrevet 8. Og han sier, og tog sier han, tog holdt det gjerne mot andanon, og andre måtte holdt noen, hese standa hvert ørende måte for at det ikke skulle gjøre det som du vilja. Og så legger han seg at, og leia sitt av andanon, så det ikke under lovene. Ja, altså så vi leis av ødlom teim og krøven, og vi at liva etter tog anda som føtter inn i jokken. Vi nå godsa. Og nå drevet det med bøynaløy inn i det som vi alltid har nevnt altså først. Det Hebreerbrevet, nudge. Og der råkner vi at vi enda vi hesfer. Og jeg leser bare, jeg sier, det stått å lese. Nudge 13-15. Det så satt som ble bokka og tarva, og askan av kvøy og vi har vært sletta inn i årøyne, og halkar til utvarstes røynløyka. Han så lengt kom det, så sier han, loven kom, ja. Etter den gamle sottmalen. Hvordan menkan møyr skal ta ikke blå Kristus her. Hansaren som vi vi og anta, bær fram seg sjølvan, løyta lesan for gode. Og så kommer det, rønsa samvisk og tikkara fra deg om verskon, til at tænin og livande gode. Så han ta mittlem over for nudjan sottmal. Så henne kalla av oss skulle få inn evig arv, og i lova vær, etter at deg hei oss kjærsted til endeløysing fra bråten hon, under hinnom fyrra sottmalan, og rønsa, samvisk og tikkara, blåve fra deg om verskon til at tjena hinnom livande gode. Det akkurat, ja. Stærfesting, stærfesting. Altså, jeg har omkant så mye det, det hotidsne av hes. Stærfesting. Ötlom brøvene, av ötlom som skriver brøvene, så det anden som leider fram. Som leider fram, ja. Også der til. Og til ikke så øyne jeg var så igjen i opp det jeg til, at jeg åtte en rønns er samvisk. Vi ble og krist. Jeg vet ikke om nærkrant og jeg må ha hørsta, men jeg kan slett ikke minnes det. Jeg ble bra av nødt. En tøtt, og her kommer sånn ikke annet fram. Ja. Jeg så gripen av hans nær, at øya øyne samvisk som rønsa vi ble over Kristus her. Ikke bare til at god tilråk den skjøymen og sintene, men tøyn samvisk som til som kommer til trygg hva Jesus rønsa. Vi ble over Kristus. Ja. Og bønnen tjokken Paul, det at alt som høyre skulle få lade opp akkurat det. Akkurat det. Ja. Det fullstendig brøyter alt. Ja. Du forstår ikke så som du sa før. Nei. Det anden, han her og minnet jo at det verset som Kristus gjør det, skjønner du? Ja. Takk av meg og kunne at det kom ferdig spurt, kommer han ikke. Men det ferden, og det fullt gjørst, så kommer han, og han fører gang på en av veien.
Ja, og I sendingen i tjej I morgon, så var jeg inne av Lukas 24, ja. Om jeg ser som færa til Emmaus, og Jesus kommer og fyllt vitt der, og egner vel helt natter, det kjenner han ikke, og så får han å legge ut skriftene fra dem, og vise av hvordan det alle stedene i skriftene tale om han, at han måtte loja, og så til han rys opp etter det. Han visste jo alt det, og så nøya til han har kommet inn, og ta han så brøyde breie vitt dem, ta var egenleden oppe, og og så kommer han atter til ter 12 eisen, ter færre jo atter, og Jesus kommer så oppbæra seg atter. Ta let han opp vid terra, så ter skilte skriftene stender her, og det ble så øyla livant for meg etter her, at jeg sjálfur, og jeg vet at sannført om det, det øyla nekv tryggvann som samme sted som vært ta, åren etter, jeg følte meg å være et sted som tryggvann og i middelen opprastna og åpenberingsna av hinn opprastna. Og det nu var det her, jeg ser favodierne her, inntil Jesus åpenberer seg fyrir dem, og han leter seg sutja i fjøret til det, og så fer han, og så kommer heile anden. Og heile anden løsne, det hemmeligheten til at vi får åpenbering av Jesus. Det ber helt einfalt ikke til utan. Men jeg minnes bare, nå tar jeg meg til regne samviskene, og jeg tar nevnt jo så eisen i morgen, at ta og jeg sa etter, eller rettere sagt, jeg sier at ta heile anden visste mer av Golgata versk, hva det verilig hei tøya. Ta kjente jeg også rensanen fra blåen og bare skåla inn i mot innere mennesker. Og jeg nevnte eisene etter morgen, som jeg nevnte før, sikkert eisene flere før, at jeg har en kjensle av regnleika som ikke kan forklares. Og det eneste jeg kunne samme lukna vi, at jeg kjente meg reinere enn et nyfødt barn. Det det reinaste vi kunne huske om som mennesker, det et nyfødt barn. Men hente her rensa jeg samviskan. Altså, det var bare så størst, og ikke bare vær, men det hever fyllt med alla samletøyene. Og det ikke tøy at jeg har livet fullkommet. Bare vi kom inn på tanken, ja, men så det oppført perfekt, så gjør da, så gale, ja. Det som vi lever av og lever ui, det at vi hansare, vi rensare, og han hever tidsbygg, ui som det rensare hjertandene, innere løyvene der. Vi gjør rettvis i andan, sier han, for så det eisen, ja. Og her han tidsbygg. Og tog kunne vi leva himmel løyve langt her, og ja, til himmel langt her, jeg synes det fyrtgiven her, synes jeg vi det sannsyn eisen, ja. Som bare innskjedd ødelsla I heter. Jeg husker om så reala nek tryggvann som strøyast og kjempa, tror at det halta at det gale ved heimon, men det det ikke. Det ikke gale ved nøkron av det. Det kan ikke være. Men be Jesus om hans åpenberingsna hvis du ikke eier han. Be han åpenbera seg fyrir der, og han gjør det. Det helt visst. Hans langsel etter å slippe at åpenbæra seg fyrir her, og djeva til han her fotla frien. Det stender om Jesus at han var I snopp, at han åpenbæra seg ikke for ødelen folk. Nei. Men fyrir taimon og han framan undan. Ja. Eisen vi så for hos om eisen I morgen, jeg har så ikke etterkannet det, men Jesus gjør det som såleis ikke legger særlig under at han oppreisende og Arna for himmels. Han gjør det under her ved fisken her, han kommer til der her av vattnen her. Men nå bor han etter til at hans likam samkomman skulle fære virka til som han har virka. Ja. Paulsen nevner jo noen som leier ut nå. At han gjør det ikke underverk med seg selv. Nei, akkurat, ja. Det sa jeg forresten, ja. Sast det, ja? Ja. Ja. Det var nok så påtakende at
Jag så tja. Ja. Och var inte akkurat när jag finns färdigt när det var väl alltså det kom bara fram med alltså. Att han gjorde en underverk mot sig själv. Och Jesus gjorde inte underverk vid sig själv. Ja. På sen nämnde hentan verkligen det och han kom och vitsa och kom om forskningar. Och jag som vakte han upp invarstes människa och antaliga människa vi antaliga föje. Ta Jesus talar om vi falsket han säger. Är ett livande brej som kom ner av himlen. Etter näkar av hese breie skall han i alla räver. Skall han och i alla räver. Och breie och i djevi honom. Tog breie och i djevi honom halt mot som vi djevi för att heimren skal liva. Anken vill mer djeva människan sig självan än Jesus. Men det och i okkon som enkar forenkar fyrir at han får gjørst det, at vi vet så mannløg sendte på noen som Jesus lett færa undan seg inn og gjennom bygd til Samaria. Jeg får han ikke innevist. Og tar på alt om først skulle bli alt for at han i det. Det er det som han setter fram. Nei, jeg tenkte bare at det heter ikke fra noe påsken, altså. Nei. Det gammelt, altså. At hvordan han var vi seg sjølvan, og vi de som han sa egnet til å døme. Ja. Ja. Hvordan det vel det er vidtfærre å døme? Ja, det er helt sikkert. Og jeg halte jeg for enda vi kjalt om riskerer å bli en rørter vi en som kom til med nå søstene, og til sammen med pappa min. Ja. Pappa min, han kom til trygg for ungen Aron. Han ble døpsreisende. Men jeg minnes ikke til at han nærkant til Jack av morgenmøtt. Omgang til, ja. Og jeg skiljer sammenhengen bedre nå settene, og jeg skiljer alene når han har vært under en øyler fordøming av en sånn rettelig givende årsøkken, og som helt nirre. Og en øyler gav pappa, men til så eisen gjørst det, at drekkarøyet tok iver det. Og til fire, og til just i unga løt jo at til kjatt han, for ikke å si ødel, men kjatt han aller flest. Til rosen fire at dolma så ringe samviskene. Og til så levde han løs ut, og han kjempet imot, og ta veite, han gjør et øyla nekv, og eisne for okkara skilt og sånt, men han klarer ikke. Og så blir han sjuker, så får han lungakreft, og han det gikk så en gang, det var ikke at det tog en 3 år, så leide ordentlig mot enda. Og så det ene kvalitet, det kan skal være en 2 viker åren, en halvfåre, så skulle jeg noe annet. Jeg skulle jo et ungdomsmøte, men jeg fikk en sånn nei etter at for å vite mamma og pappa mine. Og det ble så til det at jeg ble en bønne. Og så får jeg det, så er jeg liksom gjørst mot det. Så gikk det igjen, og så fer pappa akkurat. Han så får han nok så knappelig å lukke av dem. Og at han har fortalt mamma meg så, takk for alt det. Det er perfekt. Takk og frir. En i hjertet. Og det som jeg halte bare så trist, at han 8 alle tøyene. Han 8 alle tøyene. Men han ikke ble verre via. For en tog, 14 der, men altså, han var frelster. Og om jeg ikke var her i byen til kveld, så har jeg møtt en himmel for tannskilt. Han ikke til å gjøre. Men her som frieren, som så himmelsker, han hva var det Jesus sier? Frimoen djevetikon. Ikke som heimeren gjør. Og det er det som jeg også om det som lust etter. Altså, hesen himmelske frieren atlaver her. For den eneste ene. 100%, altså.
Og du må ikke lete det fordømme av noen som helst. Jesus hever tid til fordømmelsene, så det stender om Rombrevet 8, så langt jeg har lyst, at du noe ånden fordømming for han som i Kristi Jesus. Ja. Og jeg ikke bare så at jeg vet at mennesker, her som frieren kommer, ta brøytes livet fullkomment. Ja, nästan är sån här frieren här. Vi nämnde det, jag var inte då sista nassust. Det har samband med tidsbrevet där han säger till att vi bär vi förra lite nämnde det. Ja, nettopp, ja. Vi bär enterföringar och enternutjarna. Ja. Och här andan. Och här är det enternutjarnen öra kom in. Ta in som tar fri väck. Ja. Så när gröna det Herren i ödla som han ger. Ja, det är akkurat det. Ja. Og han tog seg om da vi lærer seg han ta, i hans 13 ta, han tog seg da sørste talene til den, han tog seg om talsmannen. Han vil han ha at han skal gjøre noe fyrt her, og det å vaske føttene av dem. Og det jo så Peter så noktar og sier, nei, aldri skal han, og så sier Jesus via han at så er du ikke lot samme vimmer. Han sier ikke via han at du ikke lot uimer, men du er ikke lot samme vimmer. Ja. Så skulle Peter knappt vaska som alt, bare høtt og likam og alt, da. Men nei, det var ikke nøye, han var langt regner, da. Men Jesus visste det at vi her inntil han så teker oss heim på en eller annen måte, enten kommer atter sjølver, eller vi færre gjør grøvene. Og han vet det at vi under avvirska, vi tar kontaktlatan akkurat føtter neste vi heimen, antallige taleisene. Ja. Og tog innskjer han til at vi tar livet et liv. Han ber at gjør dette vi fyrir hver annan tar. Og tar skilt ikke ta, men til færre skilja det. Og jeg skiljet han andalige tøytningen ut i at vi tæva faktisk skiltet til at halte hver annan regnan om fødselen andalige talas. Og vi fyrir djeva hver øren, så hver som det tørver av tøy. Ikke genka og bæra og på at nei, hesten hever så dolka i fødselen, nå kan jeg ikke komme inn i mitt liv, nå kan vi kjenne hva han gjør. Det er det som Jesus sier ved Peter, at hvis jeg ikke slipper å vaske den fødselen, ja, men så det lukket med bråta som fri nå. Og i verlagan, så det en bådskap som jeg har vært i morgen ute. Han i samband med en oppgave fikk. Vi gjør det morgen. Fra innom Karen Brauer. Og i samband med dette som vi tar til oss. Og jeg alltid at han kan kjente bedre enn til å rente det. Så har vi takket her for det. At du lät en fri etter til okkara, så sier du fri, lät jeg til kun etter. Og så heter frimund gjev i til kun. Ofta du måste gjeva fri, ta i friren ved stjålene av holdt i okkara. Og vi talte ånkjer å gjøre, vi neka. Og herre, åpna til sinnene, åpna hjørstene. Gjev til at andre troen herre gjever åpenberingar til. Hvordan det livet etter livet, sammen vi her. Det så skiftande, som vekkere i fargen kan være, men kan. Så hjelp til å ætlom tøymon herre, be de om det. Og takka der for Jesu løtt, og takka der for alt. Og Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kom der enda. Og vi får takka for okkon, og vi Anja Hansen, som tek seg av at filma og at redigera, og Ronny Pettersson, som tek seg av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og la meg legge til at parster som har vært av Gjerstamal, undan heson, der kan du finne av YouTube, om du hikker etter Iktus Sjånvarsp. Og hesen pastor, han fer så eisne komme her, og han kommer eisne fra senter av Tjei, Kristelig Kringvarsp. Tusen takk for Jesus for.